kaffe. Her, Edgar. Skal vi se, her er noe for deg. En epoke er over, og i natt lyser fyret på Veiholmen min for siste gang. Ja, har du pakket ferdig da? Har du glemt at vi skal inn over i morgen? Jeg skal faen ikke med det gamle hjem. Du kommer til å trives inn på der. Kom an nå, så fer vi hjem. Jeg har tid til det her. At det var? Han er jo sønnen din. Det stemmer ikke. Han er mye kjekkere. Den har sagt. Du skal ikke på fire i dag. Nei. Kom, Neiland!
Nei, nei, nei. Du kan ikke sitte her. Kari! Middagen er ferdig. Kari? Kari kommer ikke. Mamma er død. Hoppa da. Thank you.